Da det bare å finne fram spenol og tørke det, for nå skal vi til... Hver gang sier du det når vi skal til Simon Nietzsche. Ja, men det min faste rutine. For vi skal nemlig til Rogalands Riviera, hvor Simon Nietzsche skal ta seg klæra, for han skal surfe. Og føler jeg meg som en surferlærer. Det litt tidlig kanskje, men uansett. Og så det bare å øve på å se bak seg, kjenne at bølgen tar tak opp sånn. God formiddag, kjære venner, stig på. Nå vi i Stavanger sentrum. Vi skal ut og surfe i Nordsjøen, midt i januar. Og jeg kjenner at det litt sånn... Det den kaldeste dagen jeg har surfet på til nå. Den som et pølseskinn, da. Sitter helt perfekt på kroppen. Og... Så det gøy med våttrakt, gøy med skikkelig utstyr. Jeg jo litt sånn Coop-ups, vokst opp i et Coop-ups-hjem. Beklager mamma og pappa, men vi kjøpte alltid litt sånn skipakke til... 1499, og da sa pappa til, men det like bra, liksom. Kjenner jeg gruer meg litt, jeg. Håper det bølger. Det alltid et spenningsmoment når man ute og surfer. Nå trodde dere kanskje at vi skulle ut og surfe på banen, men vi skal faktisk bare sitte på parkeringsplassen og surfe på nett. Det kanskje. Ja, nei. Men da vi her. Reporteren ler. Rett og slett en dad joke. Og den funker. Den funker i surfemiljøet. Da vi klare. Nå skal det surfes. Eller vi skal prøve da. Vi må ta en ting av gangen. Ja, det frisk i dag. Det frostrøyk ut av munnen. Dette blir interessant. I dag håper jeg at det litt å jobbe med. At vi får noen big waves, som man sier på fagspråket. Jeg ikke noen fagmann ennå, jeg altså. Men jeg har troa. Jeg har skikkelig troa. Du mislykker du, overalt må du snu, heng deg opp i et tre. Det litt stygg tekst. Nå skal du surfes. Nei, jeg må slutte å si surfing så mye. Nå går det inflasjon i det der surfebegrepet snart. Surfes, surfes, surfes. Så bli med nå. Du sier bare så du vet det. Jeg har så sinnssykt sans for deg. Jeg får nok aldri beskjed av et dommerpanel. Du skal til Oslo. Borestranda. Kiosken åpen. For et sted! Yes! Har vi på plass? Har du noe brett jeg kan bruke? Ja. Så skal jeg prøve meg litt i dag. Terje er Mr. Bore. Det friskt ute nå, altså. Meget friskt ute nå. Når du merker det. Ok, da sitter den. Da vi klare. Sånn! Dette riktig. Dette her feil. Hvis du møter opp sånn her i Costa Rica med brettet på huet sånn, da bare å snu og dra rett hjem igjen. Altså, hvordan du bærer brettet, det det kan bli avslørt. Jeg var aspirant og nybegynner, og nå har jeg kommet meg på et litt øvet nivå. Dette en hobby. Jeg husker da du ringte. Reporteren ringer jo og sier til meg. Ja, du skal være med i NM, eller? Og da måtte jeg bare liksom forventningsstyre hele dette prosjektet, for dette på hobbybasis. Dette litt mer en tidlig midtlivskrise enn et satsningsprosjekt. Dette klipper du bort. kult! Da ble han der pappaen på 50. Han som ikke blant de kule kidsa. Dette her nivå 1. Det å finne midtpunktet på overkroppen din i forhold til brettet. Se bak seg, kjenne at bølgen tar tak opp sånn. Det viktig å varme opp sånn. Dommeste er å hoppe ut i vannet på kald. Da vi klare, da går vi ut i vannet, og så koser vi oss med bølgeskvulp på bordet.
En helt unik følelse å ligge her ute. Når er det liksom flere timer uten å sjekke sosiale medier? Aldri. Men her ute, det eneste som gjelder, følger med på bølgene. Telle antall bølger, posisjonere seg rett, så alt av bekymringer og sånn borte da. Ekstrem big. Dagens surf er friskt, først og fremst. Skikkelig friskt. Du kjenner at det er naturen i sving altså der ute. Det er, drakta holder deg varm, men det var deilig. Dagens surf var, det var litt lite bølger. Litt små bølger, litt vanskelig å få fart og komme seg på. Så jeg slet litt med det i dag. Men jeg fikk til noe, så det var gøy. Damper av deg, da. Det var dine ord. Det er mine ord. Sånn. Hva føler du om å snart fylle 30, da? Jeg tenker at det går helt... Jeg gleder meg. Du gleder deg? Ja. Det er jo ikke alt du sier. Nei, det er ikke det. Jeg synes det er greit å, bli eldre. Jeg synes det er... digg å kunne få litt mer pondus.